foregikk syketransporten på den tid da Kristianias autoriteter åpnet det nye kommunale lasarett på Ullevål i 1887. Det var først innredet for epidemipasienter, men ble senere utvidet til også omfatte andre spesialiteter. Riktig nok er sykepleierskene hvitkledd i dag, men disse gamle bygningene er fremdeles i bruk, akkurat som den gang kjøres maten og klærne med hest innenfor området. Krogstøtten var ferdig allerede i 1859, og den gang var det et fint sykehus med fattigstue. Nå er bygningene foreldet, men med sitt moderne utstyr gjør dette gamle stedet likevel god nytte for seg når sykehusforholdene er vanskelige. Legevakten disponerer en del av området. Her er trangt om plassen. Men under vanskelige forhold utfører legen et godt og effektivt arbeid. I årevis har man gått med byggeplaner, og de vil bli realisert så snart forholdene tillater. Her nede ligger også innleggelseskontoret som fordeler pasientene til byens sykehus. Kontoret sender legevaktsbilene til ulykkestilfeller og syke, og dirigerer dem dit hvor de ligger best til rette for å ta imot dem. Tusen og 21 barn ble hjulpet i verden i Oslo kommunale kvinneklinikk med annekser i 1949. Visste de at Oslo har et sykehus med sin egen folkeskole, hvor de oppegående barna får undervisning mens de holdes isolert og blir behandlet? Den ligger i Asker, hvor kommunen har sentralisert sin kamp mot tuberkulosen på Vardåsens sanatorium. Sykdommen kan angripe alle organer, men infeksjonen setter seg som oftest fast i lungene. Hvis basillene seirer i kampen med legemets forsvar, skjer det en hensmeltning av vevet med endelig huledannelse. Hulen eller kavernen viser seg på røntgenbildet som runde oppklaringer. For å få fred til å gro må lungen settes ut av funksjon. I enklere tilfeller blir lungesekken fylt med luft som presser lungen sammen, og da får basillene dårlige utviklingsmuligheter. Luften må fylles på med jevne mellomrom, men når behandlingen er over vil lungen igjen bli tilbake på plass og oppta sin normale funksjon. Hvis denne fremgangsmåten ikke fører frem, må man gå til operative inngrep. Det viktigste er å styrke pasientens egen motstandskraft, men det trengs hjelp for å gjennomføre dette, og en hel avdeling er stengt fordi sanatoriet enda mangler søsterhjem. De 250 plassene kan ikke nyttes fullt ut. Hvis de besøker en tuberkuløs, bør de være tuberkulinpositiv. Rådspør deres lege. Her ute i Asker ligger også Dikemark sykehus. De 15 paviljongene er bygget så harmonisk inn i terrenget som mulig, men de 800 plassene er ikke nok til å dekke behovet.
Sinnets lidelser er fremdeles en hemmelighet for vitenskapen. Men i de senere år har man gjort fremskritt, blant annet ved hjelp av hårfine kjemiske målinger av pasientens stoffskifte under sykdomsforløpet. Enkelte lidelser er forbundet med sterke variasjoner i legemets omsetning av en rekke stoffer, og når dette blir kartlagt, time for time gjennom mange måneder, viser det seg at forandringene faller sammen med svingningene i sinnet. Når legene griper inn, får man et voldsomt utslag, og den syke kan komme tilbake til det normale. Er man først begynt på bedringens vei, er det godt håp, og pasientene får begynne i arbeidsstuene for å vende seg til en alminnelig dag. Dikemark har gått foran i spørsmål om arbeidsstuer, og resultatene har vært meget gode. Efter sammenslutningen med Oslo er det moderne Aker sykehus kommet inn under byens administrasjon. Med årene er Ullevål sykehus blitt en by for seg selv. Den har nesten 2000 sykeplasser fordelt på 11 spesialavdelinger. Når personalet telles med er det 3500 innbyggere. Det skal meget til, skal alle disse munner mettes. Sykepleiersken har fått sine egne bygninger, men det trengs mange flere til alle Oslo sykehus. For å få hjelp er det blitt en betingelse å skaffe husrom, og egne bygg er leiet og møblert ute i byen. Ullevål disponerer både det gamle søsterhjem og det nye hybelbygg, som begge ligger inne på selve sykehusområdet. Herfra sprer søstrene seg til sitt arbeide ved de velutstyrte avdelingene for alle legekunstens spesialiteter. Trengs det virkelig så mange leger? Det kan man sakten spørre seg selv om. Men Ullevål sykehus er en universitetsklinikk. Den er til oppgave å undervise studenter og spesialutdanne ferdige leger. Nesten alle pasienter må kjøres i bil til røntgenavdelingen. De har planlagt et nytt røntgenbygg som skal forbinde indre medisin med kirurgen, men når man kan få materialer til det er ennå på det uvisse. Arbeider røntgenologene på et ominnredet loft på kirurgisk avdeling, og pasientene må stilles i kø for å få tatt sine bilder. Den årlige gjennomgang er omtrent 30 000 syke. Gjennomsnittlig blir det tatt 4 filmer per person. Et sykehus er så godt som verdiløst uten røntgen. Hver dag en pasient ligger uten at sykdommen er kjent, opptar sengen, og en annen må vente på plass, desto hurtigere diagnosen kan stilles, desto bedre for alle parter.
trangt, men utstyret er fullt på høyde med tidens krav. Efter 15 minutter, allerede før pasienten har forlatt avdelingen, får bildene en førstegangs granskning, og de har uvurderlige fordeler i alvorlige tilfeller. Operasjonsavdelingen er blant Skandinaviens mest velutstyrte. Her mangler intet på det kirurgiske området. Under en operasjon svekkes legeme, og det er ofte nødvendig å tilføre pasienten blod. Det lagres i en egen avdeling, og blodgivere kan melde seg når det best passer for dem. Friske mennesker har reddet mange fra en sikker død på denne måten, og det trenger stadig flere blodgivere. Alt personalet, hver på sin post, gjør sitt ytterste for å helbrede de syke på en så betryggende måte som mulig. Og alle kan gå med tillit til enhver behandling ved Oslo kommunale sykehus. Sykehusutvalget har den øverste myndighet. De har mange problemer å arbeide med. Det er planer om to nye og helt selvstendige sykehus. Det er ikke nok med de 4000 plassene vi nå har. Blant annet fordi pleiepasientene ligger på akuttavdelingene og forsinker den normale gjennomgang av alvorligere tilfeller. Når de nye pleiepaviljongene er ferdig på Ullevål, vil en del av dette problemet være løst. Her blir plass til 400 pasienter. Byggingen har vært forsinket på grunn av materialvanskeligheter. Villa Gimle på Bygdøy er midlertidig ominnredet til noe så fornuftig som et pleiehjem. Men det er lite skikket i slik bruk. Rommene er for store, og de er uten vasker og kott. Men pasientene liker seg, og de er jo det viktigste. Så strømmer slekt og venner inn gjennom portene til byens mange sykehus. Hvordan har du det i dag? Er vel det første spørsmål. Og så får vi håpe at svaret blir: takk, jeg føler meg bedre.